klokka blitt 10, og det klart for økonominyheter. Nei, det går bra. Skal vi rett inn? Ja. Hei. Ja. Fredag kom det overraskende gode tall for nybilsalget som bidro til at bilen ble oppover. Også utenriksgiganten Hewlett Packard som slapp kvartalstall på fredag, begeistret investorene. Dermed ble det i sum en sterk uke på Wall Street. De amerikanske indeksene også ser at det grønt hele veien. Dow Jones 0,38, Nasdaq 0,76 som dere ser, og S&P 500. Med 0,40. Jeg har ikke noe lyd. Det har dere sikkert fått med dere. Du har ingenting? Nei, ikke noe lyd. Men hvordan ligger vi på tid nå? Du ligger jo helt perfekt nå. Det ingen som hadde skjønt at du bare har kjøpt sendingen av deg selv. Nei, egentlig kan jeg jo ta det alt. Men du... Trenger du noen redaktør eller noe? Nei, jeg har på meg en brille da, vet du. Ja, nei, men da skal vi ta med han der Dagobert i Berlin da. Ja, jeg skal gjøre det, men du har ikke øre, rett og slett. Har ikke øre. Ikke noe lyd fra deg i hvert fall. Nei. Vi ser hvordan det går. Han der i Brøyn, han kan jo kikse litt med. Vi ser han ut. Du har litt valutakurser du sklipper der også. Det er en grunn til at vi har en munn og to ører, har jeg hørt. Åja. Man skal høre mer enn man snakker. Det er akkurat det. Det er akkurat det. Nå, Roy! Nå er vi på. Det skal dreie seg om sosiale medier, for Facebook lanserer nå en ny lyttefunksjon som skal få folk til å dele det de ser eller hører på. Funksjonen kjenner igjen lyd fra musikk eller TV gjennom å lytte på mobilmikrofonen din og tilbyr deg å dele det på Facebook. Kritikere mener dette er å true folks personvern. Velkommen skal du være, Magnus Brøyen. Du har fått deg et ekstra øye i dag, du også. Skal du overvåke meg nå? Ja, nå filmer jeg deg rett og slett, Jan-Ove, med dette som er den nyeste par av Google Glass med ordentlig brille, som da er tilpasset mitt syn. Og det legges rett ut på... Ja, foreløpig har jeg ikke lagt ut da. Jeg synes jeg skal spørre deg først. Det er liksom godt bondevett, kaller vi det i Norge. Og når det gjelder personvern, så synes jeg jo det er bare rett og rimelig. Men det blir altså vår nye hverdag da, for alle som er på Facebook i hvert fall, at Facebook sitter der og følger med på hva vi gjør, og så kommer de med forslag på hva vi skal dele. Er litt sånn, ikke udelt hyggelig... Rundt det synes jeg da i hvert fall. Hva tenker du rundt det som følger denne bransjen? Jo, altså nå har jo ikke Facebook enda et kamera i stua vår da. Men det de vil gjøre og allerede har lansert er jo at de gjennom bruk av mobiltelefonen og Facebook-appen lytter til hva vi ser på TV, for eksempel på deg. Eller at hva vi lytter til av musikk. Foreløpig så har de flere millioner musikklåter i sitt system, og de har også 160 amerikanske TV-kanaler som sender da direkte hele tiden. Og dette er en ny virkelighet. Alle vil lytte til oss. Det er ikke mer enn et knapt år siden Edward Snowden gjorde oss oppmerksom på den virkeligheten vi faktisk står i, som få trodde at var en realitet. Og teknologi
teknologiselskapene vil gjerne også lytte, men de har selvfølgelig, med respekt å melde, får vi jo nesten si, gode intensjoner. Og så selvfølgelig likevel... Ja, hva gode intensjoner i denne forbindelsen? Gode intensjoner at de skal gjøre det lettere for deg og meg, mm-hmm. Å dele øyeblikket livets mange gleder, kan vi kalle det. Og for Facebooks del, så dette en oppfølging av den funksjonaliteten de lanserte i fjor, hvor du på Facebook har muligheten for å si «Jeg føler meg fantastisk», eller «Jeg føler meg litt deprimert», eller hva det nå måtte være for noe, altså uttrykke deg emosjonelt. Og det de ønsker nå å fange et større register, blant annet da av medieinnhold. Hva lytter vi til av musikk, og hva ser vi på TV? Men vær ikke redd. Det kommer en dansende, og når du på Facebook i Facebook-appen, så kommer det opp en dansende ikon som forteller deg at nå har Facebook forstått hva du driver med, og hva du ser på, hva du lytter til. Men vil du dele det? Det fortsatt ditt valg da. Ja, det må vi holde fast ved at det forblir også. Dette med å overvåke må jo være et stikkord for sosiale medier nå, for Kina har altså sin egen Twitter, da, skal vi vel sammenligne det mest med, dette Weibo, som jo skal børsnoteres på Wall Street etter hvert også. Der det nå sånn at kinesiske myndigheter mener at statskontrollerte og statsinitierte Weibo har gått for langt og vil ha mer kontroll. Hva kan du fortelle om det? Ja, altså det som har skjedd at Weibo, som et datterselskap opprinnelig av Sina, som et stort internettselskap i Kina, som driver internettportaler og som driver chattetjenester à la WhatsApp og så videre. Og som kontrollert av myndighetene. Ja, altså de ikke, dette har vi jo snakket om før, de ikke offisielt kontrollert av myndighetene. Men Sina, og ikke Weibo, Sina Weibo heter det selskapet som den kinesiske Twitter, ble børsnotert på Nasdaq i begynnelsen av april, og kom med tall forrige uke som for øvrig viste at de taper mye mer penger enn det de trodde. Det moderselskapet Sina som nå ikke lenger har myndighetenes gunst, og det et paradoks som du inne på, nettopp fordi at de jo bygget opp basert på den kinesiske sensuren og de mulighetene som har oppstått nettopp for kinesiske selskaper. Og når de da nå blir anklaget av politikerne og myndighetsapparatet i Beijing for å ha delt blant annet det de kaller pornografisk innhold, så må vi nesten anta at det også kan ligge andre aspekter bak det, nemlig at de ikke har kanskje vært flinke nok til å håndheve den sensuren det forventet at de skal håndheve. Og vi har jo et ord for det, Jan Ove, og det The Great Firewall of China. Og den tror jeg vi skal være klar over at den finnes, selv om ikke vi ser den like tydelig fra månen som den vanlige kinesiske mur. Da. Her skal du ha, Magnus Brøyn. Vi runder av denne sendingen nå. Bare se på pensjonistrock. Ja, men The Stones. Det kult, altså. Det jo det. Det det, altså. Jeg mer sånn, jeg har vært på 2 Stones-konserter. Ja. Du gidder ikke? Du kan få fortsatt billetter, 2500. Ja. Jeg var på den siste på halvåret. Ja, du var det? Ja. Ja, de jo gode på... I Göteborg. Ja. Noen år siden, ja. 20 år siden, som det var den første jeg var på, så jeg var på 2. Ja, ja. Yes. Ja. Nei, da, men det komplekst dette her, Brøy. Jeg tror vi på en måte liksom, må være enige om at vi må på en måte smale temaene litt, kanskje. Ja. At vi snakker om en ting, sånn at vi får litt tid til å forklare folk hva det vi holder på med. Mm.